og hjertelig velkommen til en ny dag i Marbella. Og for aller siste gang, velkommen til en ny episode av Marbella Dreaming, episode 15. Vi skal nå gå og lage med litt frokost. Da har den siste handelen min forhåpentligvis fullført her i Spania. Fikk brukt opp alle euroene mine og litt sånn forskjellig. Jeg har kjøpt inn litt sånn til mat i morgen på reisa, fordi flyturen i seg selv tar 8 timer. Fordi fra jeg kommer på flyplassen til hjemme tar det ca. 10 timer, så det blir en lang tur. Kjøpt inn litt baguette og litt sånn. Jeg kan vise dere senere i dag. I hvert fall nå blir det frokost. Har kommet ut på verandaen her. Det er bare en vibe, ass, å komme ut her på morgenen, sitte her, chille, se på utsikten, spise frokost. Nei, det er helt nydelig, ass. Selvfølgelig så ser det ikke ut som det skal være så fint vær i dag, så det er litt dumt, men jeg skal uansett ned på stranda og gjøre akkurat det jeg vil dag for å få en perfekt dag. Nå skal jeg pelle meg ned på frokosten her. Jeg har da brukt litt rester av de fleste frokostblandingene etter den der 10 000 kalori frokostblanding-videoen. Så er det litt sånn der sjokolade-riskorn-greier, litt sånn der cocoa flake, også litt sånn der kelle et eller annet sånn der hundesnacks-lignende mat med sjokoladefyll inni. Så har jeg en omega-3 her. Jeg har nevnt at det er den siste episoden for serien, men det er også min siste fulle dag, dessverre. I morgen reiser jeg hjem, så til i morgen så har jeg vært her 36 netter. Tiden har gått sykt fort, men jeg kan med hånda på hjertet si at jeg er sinnssykt fornøyd med at jeg dro hit, og at jeg har filmet så mange videoer, og at jeg har redigert den så bra jeg bare greier. Så jeg er egentlig veldig fornøyd med den turen her. Ja, det har ikke vært så veldig fint vær og alt sånt her, men det har vært 20 grader pluss fra morgen til kveld. Kan ikke forvente at det er sol fra morgen til kveld heller. Det er jo høst, det er 31. oktober i dag. Happy Halloween. Så det er egentlig sykt. Jeg driver å bade nå, det er nesten november liksom. Det er ganske sykt. Så i morgen kveld, 8:30 tida, er jeg hjemme tilbake i kalde Molde. Sikkert mellom 10 og 5 grader. Så jeg begynner å jobbe igjen. Men det blir godt å komme i rutin igjen da. Jeg skal som sagt i tidligere videoer nå bli skikkelig sværing fremover. Så gleder jeg meg til å begynne med bulkeserien. Det blir dritbra. Nå skal jeg bare sitte og kose med meg der. Så om 3 sekunder ses vi til en liten taste review. Ok, jeg vet at jeg er sponset av Nokko, og jeg gjør ikke dette for å reklamere for energidrikken. Jeg vil bare få det ut. Grunnen til at jeg åpner den her er bare fordi at det er en lokal banger, tydeligvis. Eller de selger 3 sånne typer av den energidrikken her. Så jeg valgte bare den her, fordi den så digg ut. Det skal tydeligvis være smak av vannmelon. Den her har litt kales da. Den er ikke helt sukkerfri, så per 100 ml så er 20 kalorier, så ikke så mye. Men tenkte jeg skulle gjøre det her som en rask review. Dette blir også PV-en min for økta, for jeg skal dra og trene etterpå. Så da gjenstår det å finne ut om den her slipper. Oi, faen. Spruta på Mac-en min. Jeg tror det gikk bra, men det var dumt gjennomtenkt, ass. Skal vi se. Mac-en står der, og jeg knerta igjen sånn at det spruta over den. Da bør den være god. Ok. Ja, det var noe interessant. Smaker vannmelon og alt sånt her, men det var veldig sånn mjuk smak. Tam. Men på en skala fra 1 til 10, så rate den som en 5,7 av 10. Faktisk, ikke så bra. Det smakte mye bedre. I hvert fall nå. Ladies and gentlemen, er det på tide med siste økta mi for, ja, i hvert fall i år, på Real Padel Club Marbella. Det blir rart. Du har lov å trene i baris, du trener i sola, det er varmt, omringet og fullt av dedikerte folk. Nei, det blir drit, faktisk. Kjenner jeg har en liten klump i halsen nå, men den skal vi kvitte oss med den brutale leggen her. Let's go! Been mortified, 45, feeling like a Mordecai. I ain't regular, feel like Jordan wearing 45. Traumatized, victimized, seen some of my niggas die. Knock you off a base with a bat when them niggas slide. Homicide, genocide, televised, emphasize. Perpetuating war, tell that nigga he gon' pick a side. Da har jeg kjørt 2 set med pre-exhaustion på leg extension. 2 set med pre-exhaustion på leg curl. Og så kommer jeg til å sette i gang med litt oppvarmingssett på pendulum-squatten her. Jobber med opp til 3 toppsett på rundt 8-12 reps. Muligens droppsett på siste, vi får se. Give me all the comfort.
skal kjøre i gang med stiftleg deadlifts på en belt squat maskin, og jeg skal ikke si en kommentar i kommentarfeltet om at det dårlig form eller et eller annet, for det sånn femte gangen jeg gjør stiftleg deadlifts siden jeg startet å trene for sånn 6-7 år siden, altså. No hate. Jeg var en skive unna fullstekke maskinen, så skulle bare fullsende av fullstekene. Men jeg skulle egentlig kjøre på med legpress nå, quad-dominant legpress, men ryggen min tålte ikke helt en Romanian deadlifts, ass. Jeg kjenner litt sånn ubehagelig, ikke vondt, men litt sånn ubehagelig følelse i korsryggen. Selv om jeg prøvde å ta lett vekta og ta hensyn, så jeg kjører bare leg extensions, 2-3 set med 15-20 reps. Siste øvelse her nå, og så kanskje litt mage. Så det en wrap. Keep in mind, jeg gjorde 10.000 calorie challenge for 2 dager siden, så litt bloated, for å si det sånn. Jeg har jo en her sånn her Ninja Warrior-bane bak meg her, som dere kan se. Det går veldig langt bak dit, og så er det sånn her springer opp vegggreier og litt sånn forskjellig. Men sorry, Emil Olsen, men orker ikke, ass. Vi får ta det neste gang jeg drar til Marbella. Nå tenker jeg springe. Nei, kanskje ikke springe, da. Gå ned til stranda, ta med en siste dukkert. Let's go. Da var nøkkelen til pedal levert. Faktisk litt vemodig, ass. Jeg har trent her nå i 5 uker. Og før jeg dro til Marbella, så har jeg sett så sykt mye på sånne der, ja, for alle mulige YouTuberer. YouTuberer med kanskje bare 100 subs, liksom. Ville bare se og bare få den viben fra det senteret der. Så lyst hadde jeg til å komme hit. Og så føltes det så surrealistisk når jeg sto her første dagen. Jeg husker det fortsatt. Det var shit. Rart. Bare sett så mye på YouTube og på Instagram og bare hypet opp det senteret her så mye for meg selv. Plutselig står jeg der. Ja, veldig rar opplevelse. Nå har jeg trent her nå i 5 uker. Så ja, nei, jeg angrer ikke et sekund på at jeg har dratt ned hit. Jeg får oppsummere litt mer senere, men jeg er sinnssykt fornøyd med Real Club Paddle Marbella. Veldig bra gym. Men, nok om det. Sola har begynt å titte fram. Badings! Let's go. Siste bad i nydelig Marbella. Det har vært en nydelig tur. Angrer ikke ett sekund. Boom, baby! Dette var dritdeilig. Kort å savne det her hjem til 8 grader og nesten frysepunkt i sjøen, sikkert. Ok, så da har jeg et litt sent, men digg måltid her. Jeg lager meg en pizza, pluss at jeg har en annen ting etterpå jeg skal spise. Og det gleder jeg meg helt sykt til, den har jeg aldri smakt før. Så vi får se hva det blir. Akkurat satt på en ny episode av Norges tøffeste. Episode 4, Limboland. Norges tøffeste, drit nice program egentlig. Hittil så føler jeg han Sondre er ganske cocky og høyt oppe. By the way, her har de også laget med en dressing. Jeg hadde rømmerester fra tacoen i går, så jeg tok og plyndret opp i paprikakrydder og hvitløkskrydder. Og det smaker ganske decent. Skal vi bare plyndre det på et pizzastykke her også? Da får vi teste det. Håper det er godt hvertfall. Ok, tenkte jeg bare skulle ta et raskt jaffs her på kamera.
Må jo feire litt at det siste kvelden i Marbella for 2020 hvertfall. Nei, 2020 kan jeg si. For 2022 hvertfall. Så det blir pizza nå. Det blir noe godt etterpå som sagt. Dette er et ord jeg ikke bruker ofte, men den var ufattelig god. Sorry folkens, men jeg er et ananas på pizza-menneske. Helt siden jeg begynte å like det for sånn 3-4 år siden, så har jeg cravet på pizzaen. Og det er så digg. Det er så digg. Søtt og salt. Det ryktes at pizzabakeren i Molde er den beste pizzabakeren over hele landet. Så er det cool spø. Vi må få mekka en pizzabakeren-challenge på et eller annet vis. Du får komme opp med noe, så møter jeg opp. Uansett, nå skal jeg sitte her, kose med pizzaen, se på episode 4 av Norges tøffeste, og så ses vi etter den biten her. Da var pizzaen nede i magen, dritdigg. Så hvis dere så 10.000 calorie challengen som er på bursdagen min for, ja, på YouTube så blir det vel et par dager siden, men in real life, 2 dager siden, så kjøpte jeg meg en kake, en Oreo-type kake. Du fikk lyst på Oreo-kake nå, ja? Ja, jeg visste. Da skal jeg nyte den. Banger. Men, dette var ikke bare det jeg skulle feire med at jeg har vært her nå i 5 uker. Det skal vi søke. Ta-da! Ben & Jerry's Peanut Butter Cup. Den har jeg aldri smakt før, så den glemmer jeg til å smake. Den har kjøpt jo inn til 10.000 calorie challengen. Jeg vurderte egentlig å sette den igjen til neste som skulle leie her i Airbnb-en, men fordi at jeg var ikke helt fan av det at jeg spiste 10.000 kalorier for 2 dager siden, og så spiste jeg relativt usynt i går. Og så igjen i dag med pizza og kake og Ben & Jerry's, så jeg er ikke helt fan. Fan av det der, altså. Ja, jeg skal stramme opp litt når jeg kommer tilbake igjen, og så kjører vi den lean-bulken. Det er det som er så digg med Ben & Jerry's, ass. De sparer ikke noe på iskremen, det er liksom, det er jo så å si overfylt. Og noen av ting, sånne billige iser, pleier å ha ganske store sånne hulrom under her. Og det er jo selvfølgelig for å, ja, ha mindre is oppi, som er drit. Og det er et stort minus. Skal vi se om vi får ut den biten her da, som vi har så lyst på. Dette blir sikkert en lang video, ass. Må innrømme, jeg gleder meg litt til å komme igjen nå, og bare komme litt til rutinene igjen. Gleder meg ikke sånn veldig til å begynne å jobbe og sånne ting, men uansett når den videoen her er lagt ut, så har jeg sikkert jobbet i 2 uker. Fordi at jeg har nå filmet 5 videoer. Som er klart til å redigeres. Jeg har også kommet med mange nye YouTube-ideer til jeg kommer hjem. Så det kan bli litt artig content da. Som sagt, mye sånne der lean bulking-episoder fra den serien jeg skal begynne med. Men det blir også litt sånne artigere videoer innimellom. Åh, det var sinnssykt vanskelig å få ut den der sjokoladegreiene de her, altså. Eneste jeg driver å tenke på nå er at den videoen kommer til å bli en pain å redigere. Jeg skulle egentlig filme at jeg tok første biten, men jeg har tatt et par biter for å si det sånn. Jeg bare ville få film over til jeg tok den biten her. Der, vet du. Sånn. Ok, let's go. Fytti katt, den var sinnssykt god, ass. Det var sånn der sjokolade med karamellfyll inni, oppe i isen. Å fy, det var digg, ass. Nå skal jeg spise opp dette, så skal jeg pakke og rydde og litt forskjellig. Og så blir det å legge seg. Klokka nå 9:30, så bare få opp farta. Spise opp, så pakke. Da er det ferdig pakka, så nå blir det på tide å legge hodet på puta og ta den siste natta her i Marbella. Den siste av 36 netter. God damn. Ses i morgen tidlig. Jeg ble så stresset i sted, fordi jeg sto opp med trønderpar, og hun ene bare skrev i kofferten min, og jeg bare, ja, det er greit. Og så viste den 39, og hun bare, hæ, 39 kilo, hva er det du har med, du er? Og jeg bare, hæ, dritstresset, og så kom mannen og bare, nei, det kan ikke stemme. Og så hadde hun tatt på pund, da, så det var jo på en måte dobbeltvekt. Så jeg hadde 18 kilo, da, fortsatt plass til et par til, men ikke i kofferten, og alt for lite. Nå blir det å finne gaten, og så første fly til Oslo. I Molde. Hallo, hallo. Home sweet home. Heia. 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 Åh, jeg savner deg, altså. Jeg savner deg. Heia. Se på den nissen, da. God gutten. Nå skal jeg gjøre noe jeg gleder meg lenge til. Smake på vannet. Åh, det var faktisk sinnssykt godt. 5 uker med sånn der kloaksmak i vann. Skal jeg si? Som klor etter smak. Ok.
Det var ikke like varmt i Norge, så det begynner å bli litt forskjellig. Neida. Nei, tenkte bare skulle få på kamera nå og oppsummere litt. For 5 uker og 1 dag siden reiste jeg ned til Spania alene. Drømmen var bare å dra ned og oppleve litt bedre temperatur og etter en dårlig sommer her og finne på mye gøy og trene på Real Club Palmar B selvfølgelig, for det var jo, ja, det var ikke noe jeg hadde lyst til mer i livet enn å trene der akkurat nå. Så fått til alt og nå sitte her og har landet litt etter turen da, og oppsummert litt og snakket litt med dem nede om diverse ting. Så føles det ganske deilig. Føles veldig rart å være tilbake. Skal begynne å, ja, komme tilbake i gamle rutiner, jobbe i overmorgen og gønne på fullt fremover. Jeg spiller jo inn det her den 31. oktober. Vi har filmet ferdig 5 videoer. Episode 11, 12, 13, 14, 15. Som da har kommet ut selvfølgelig før den videoen her. Så det er derfor det er litt delay på videoen. Fordi det tar lengre tid å edite enn å filme dem. Men nok om det. I hvert fall sinnssykt stolt over meg selv at jeg dro og reiste alene. Jeg fikk besøk underveis. Men annet enn det så var jeg på egen hånd, klarte meg selv. Dritfornøyd med alle videoene jeg laget. Jeg kan med hånda på hjertet si at disse videoene er jeg veldig fornøyd med og kommer til å være fornøyd med dem, ja, resten av livet. Det er et minne på nett, og det kommer til å bli der til min siste dag, skulle jeg si, så angrer ikke på at jeg har gått og bært på kamera og stativet og overalt, uansett hvor jeg har gått. Flere dager jeg ikke har hatt så veldig lyst til å filme, men jeg har bare tatt med meg kamera og satt i gang, og det har som regel blitt bra resultat. Jeg skal ikke sitte og boble alt for mye nå, fordi dere som har sett, dere har sett. Jeg trenger ikke gå til punkt og prikke på alt jeg har gjort, for dere har sett det. Jeg vil bare si at hvis det er noe du ønsker du vil komme i gang med, enten det å begynne å trene, eller du vil reise, eller et eller annet. Bare begynn. Bare gjør det. Bare sett i gang. Begynn smått. Har du lyst til å reise? Begynn å spare opp litt penger. Har du lyst til å begynne å trene? Begynn å trene litt hjemme. For så å føle litt mer komfortabel innenfor øvelser før du går videre til et treningssenter. Utsette litt i mer ukomfortable scenarier. Så kommer du til å vokse langt på det. Dette høres kanskje litt rart ut, men gjør det du vil, og gjør det du ikke vil for å komme det dit du vil. Det var ikke dumt, så det må du ta med deg videre. Nei, men for siste gang i denne serien her, tusen takk for at du så på denne episoden av Dreaming, episode 15. Nå er det da 5 videoer jeg skal redigere, og så blir det å begynne med en lean bulking serie. Ser veldig frem til det. Skal komme med på progymen i morgen, så jeg gleder meg til å, ja, sjekke ut hvordan står jeg der nå. Det blir bra, skal jeg hit til chest. Så får du en fin dag videre. Abonner hvis du vil følge med på reisen min videre. Så må du kommentere noe fint for algoritmen. Annerledes for å ha en fin dag videre, så ses vi i neste episode. Nei, neste video.